tatt der nå, da. Her, og så holder vi høyre etter den der fjellkammen, så får den siden der ned også. Ja. Vi kjørte der. På, vi kom... Vi må kjøre der hvor de folk har kjørt. Ja, der hvor de folk er, og så skal vi til høyre. Der hvor de er til høyre, opp der. Ja, ja. Ja. Vi kjørte vel over kanten. Der kjørte vi. Ta bort fra akkurat solkanten der, eller? Akkurat der det sol? Ja.
jeg tror vi skal nå. Nå må vi ikke bli for ivrige. Får du se der det lille hjulet der? Jeg tror vi er på venstre sida. Ja, det kan vi godt. For da får vi høyde, for da kommer vi over på andre sida, så er vi på feil sida elva. Ja. Du tenker på den steinen der, ikke sant? Ja, ja. Ja, ta den over den første der, øverste. Ja, over den øverste. Ja. Det noe sånn en kvist og stein nede, men det går bra. Skal jeg kjøre først? Gir du filmet? Klarer du å rekke en tur til da? Du gjør det. Du gjør kanskje det. Ja. Skal jeg ta telefon? Ja. Nei, den bør du kjøpe deg. Den er jævlig fin. Jeg ble kvitt det problemet i hvert fall med den. Sovepose, dette kan ligge der og hvile seg litt. Hvis ikke blir alt for sliten med å kjøre ned der, så orker jeg tur til det, altså. Vi har begynt å planlegge neste tur vi. Her altså. Jeg kan rekke en til. Vi kjenner på det når vi kommer ned.
er ikke så jævla helt tørst enda. Så det går bra. Ja, det er det ene sporet som går over der. Da kommer vi dit. Da må vi holde det sporet, for vi må ikke ned i djupet der, ned i elva. Vi må ta den der som går, det ene sporet som samles over sånn, der hvor Emilia kjører nå. Litt høy, ja, tvers over der vi kommer nå. Så vi ikke ned der den svarte, ned i det djupet. Nei, for da kommer vi ned i elva. Da kommer vi på feil side av elva. Så der hvor hun kjører nå, så rett fram.